Hei sann. Velkommen til min blogg. Jeg har en video liggende av Kenneth Copeland på min blogg, som driver og praktiserer trosbevegelsens bønneteknikk. Nå skal du få høre Kenneth Copeland. Han praktiserer loven om attraksjon og det å tale ting inn i eksistens, og positiv tanke og positiv tale, som alle er trosbevegelsens teologi og trosbevegelsens bønneteknikk. Innenfor trosbevegelsen så kan man ikke be svake bønner, som for eksempel Fader vår, la din vilje skje, la ditt rike komme. Det blir regnet som en svak bønn. Man skal nemlig proklamere, erklære og bekjenne. Man skal befale ting inn i eksistens. Loven om attraksjon går ut på at det er en energi ute i universet som vi kan manipulere ved våre ord. Og denne energien innenfor trosbevegelsen er da Gud. Så Gud er en energi, Guds kraft er en energi som du kan manipulere gjennom positiv tale, positiv tanke, kommando, proklamering og deklarering. Og du har fått makt til å befale demoner og befale onde åndsmakter, fordi Jesus sa til Kenneth Hagin, som er trosbevegelsens far, at han hadde gitt all makt til Kenneth Hagin og til de troende. Fordi Kenneth Hagin hadde et syn hvor han satt og snakket med Jesus, om det var i en drøm eller et syn, og Jesus, når han satt og snakket med Jesus, så begynte det å hoppe opp og ned en demon som sa jakkete jakkete jakk, og forstyrret samtalen. Til slutt i det her synet eller åpenbaringen, så sa Kenneth Hagin til demonen at den skulle forsvinne. Og etterpå spurte han Jesus hvorfor Jesus ikke gjorde noe. Og Jesus sa da til Kenneth Hagin at han kunne ikke gjøre noe. Fordi det måtte Kenneth Hagin gjøre selv. Fordi Jesus hadde ikke noe makt, han hadde gitt all makt til Kenneth Hagin. Og det er det her vi lærer i trosbevegelsen angående bønn. At vi har en makt, vi skal befale ting å skje. Vi skal tale positivt, vi skal erklære, proklamere og deklarere. Nå skal du få høre Kenneth Copeland praktisere denne bønneteknikken. Han befaler COVID-19, og han blåser på COVID-19. Og de her medarbeiderne hans og svigersønn, de står og gjentar alt han sier, så det er veldig komisk å høre på. Jeg kan bare sitere litt angående loven om attraksjon først. Det er altså en av de mer kjente universelle lovene, såkalt. Teorien bak loven om tiltrekning er det at vi skaper vår egen virkelighet. Ikke bare tiltrekker vi oss ting vi vil ha, vi tiltrekker oss også ting vi ikke vil ha. Vi tiltrekker oss menneskene i livene våre, tingene i hjemmene våre og pengene på bankkontoene våre, gjennom våre tanker og følelser. Ifølge den tilhengeren av loven om tiltrekning, så er vi alle inkarnasjoner av Gud. Så vi er altså våre egne guder, i stand til å skape vår egen virkelighet, i stand til å kontrollere vår egen skjebne. Dette var jo den første løgn som Satan kom med, som du kan lese om i 1. Mosebok, kapittel 3, vers 5. Når Satan falt ifra herligheten, han sa, eller der står det, du sa i ditt hjerte, jeg vil stige opp til himmelen. Der står det, for Gud vet at når du spiser av det, vil dine øyne bli åpnet, og du vil bli som Gud. Det står i 1. Mosebok 3, 5. Og Jesaja 13-14, du sa i ditt hjerte, jeg vil stige opp til himmelen, jeg vil heve min trone over Guds stjerne, jeg vil sitte og trone på forsamlingenes fjell, på de høyeste høyder av det hellige fjell, jeg vil stige opp over toppen av skyene, jeg vil gjøre meg lik den høyeste. Jesaja 13-14. Så budskapet om New Thought-lære og loven om attraksjon er det samme budskapet som Satan brukte for å friste Adam og Eva til å synde. Fordi han sa, du trenger ikke Gud, for du kan være Gud. Men akkurat som djevelen mislyktes,
i sin søken etter å være Gud, så kommer alle mennesker som prøver å være Gud, til å mislykkes. Du kan lese om det i Jesaja 14:15 og Åpenbaringen 20:10. Ingen menneske kan være Gud. Men det er det trosbevegelsen lærer. Og nå skal du få høre Kenneth Copeland praktisere trosbevegelsens bønneteknikk. Han er da en av de store høvdingene innenfor trosbevegelsen i dag. Han er som snutt ut av nesa på Kenneth Hagin, som han satt under og fikk berøring av. Og du finner videoer av Kenneth Copeland hvor han ruller rundt på gulvet og flirer og hopper rundt etter at Kenneth Hagin har lagt hendene på ham. Så han er regnet som den store høvdingen innenfor trosbevegelsen, som Todd White får sin, han er mentor for Todd White. Todd White har da vært i Norge og hatt konferanser gjennom arrangement av, arrangert av tidligere levende ord i Bergen, altså Credo-kirken. Todd White, han har en video her inne på bloggen min, hvor han sier at Kenneth Copeland er hans mentor. Og denne type bønn er veldig vanlig innenfor trosbevegelsen. Man skal befale, erklære, proklamere, man skal befale omstendigheter, man skal befale djevelen. Fordi Jesus har gitt alle autoritet til oss. Dette er en bønneteknikk som ikke er bibelsk. Det står ikke om det i Bibelen. Apostlene praktiserte ikke dette. Det står ikke at apostlene praktiserte det, og heller ikke Jesus selv. Takk for nå.